Totale krise. Du trodde du liksom flytta vekk fra Brubbenhallen. Ja, ble aldri kvitt det. Ble aldri kvitt det. Nå kan du ta den mikrofonen og drekke den enda litt nærmere. Bare ja. Dra inn bare sånt der, ja. Sånn. Sånn. Opp, der, sånn cirka. About. Sitter du en utsnitt, det greit der? Ja. Michaela Getz, ikke sant? Mm. Getz. Ja. 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Michaela Getz. Takk for det. Det storfint fremmen fra Oslo og greier. Fryktelig også, da. Litt vanskelig også når den skal forklare deg, men du jo politiker og politisk engasjert, gründer og veldig opptatt av å fighte hjertesaker som står deg nær. Ja. Ja, jobber til med masse dugnad for det du bryr deg om. Ja. Ja. NEF. Var du kanskje kan si primus motor for at det kom i hele tatt? Ja, ja, det tror jeg kan si. Ja. Ja. Forklar oss litt kjapt bare NEF. Hva NEF? Hva deres oppgave og hva det dere brenner for? NEF organiserer ernæringsutdannede på bachelor- og masternivå. Og vi ble opprettet fordi det var et yrke som ikke var organisert. Vi hadde en interesseorganisasjon som er veldig bra, men vi hadde ingen ordentlig fagorganisering. Og vi vil jo gjerne at ernæring skal implementeres i Norge. At det skal være tilgjengelig i skoler, i barnehager, rundt om. Så det ble veldig viktig og veldig synlig når det kom en del ytre problemstillinger, at dette nødvendig å ha. Vi må kjempe for at ernæring blir og får den plassen det trenger i samfunnet for god folkehelse. Så vi organiserer egentlig kandidater som har en akademisk ernæringsutdannelse, først og fremst forebyggende innen folkehelse. Det kan være de som har bachelor og master i samfunnsernæring, det kan være de som har bachelor i ernæringsfysiologi, det kan være folkehelsevitenskap. Så det mange spennende kombinasjoner og absolutt relevante ut fra det vi ser som utfordringsbilde i folkehelse i dag. Der har vi litt å ta tak i, skjønner jeg. Ja. Justerer du mikrofonen hennes litt opp, 1 decibel? Du litt lav, den nummer 2. Sånn. Da har vi litt justering underveis. Litt justering. Ernæring jo... Det går jo ikke langt uten ernæring. Så det er jo forstått et veldig viktig tema dere driver med. Ja. For at du har jo tatt en rekke valg for å komme dit du nå. Ja. Og det jo et eller annet i deg. Det noe sånn stå på... Det noe gutsing ut og går her. Ja. Hvor kommer det fra? Og hvorfor det blitt som det har blitt? Hva skal jeg si? Det er nok medfødt, egentlig. Jeg blir jo stadig påmint hvordan jeg var som barn. At jeg skulle ordne opp, og det var ikke noe som gikk uberørt hen hvis det var noe urettferdig. Eller det var. Så jeg var litt sånn, og fikk gjerne litt sånn meklende rolle i skolen, hvis noen sleit litt, og ja. Men ikke noe sånn bias i det hele tatt, men tenker da. Tenker. Og var jo når mora mi hadde en ulykke, da var jeg 9, og da husker hun stod over sykesenga i Elverum sykehus, og fikk beskjed om at hun måtte kanskje amputere benet, og vi da hadde et fjøs med kuer og med hest og med høns, og faren min han var reisende, så han hadde jo ikke mulighet, og da sa jeg at det skal jeg gjøre. Så når jeg var 10 så stelte jeg fjøset og tok ut dyra og høgga silo i 20 minusgrader, og det kom noen tårer det året der, men jeg klarte det. Og det bare en av mange sånne turner som jeg har gjort med stor glede, selv om det har vært hardt. Du begynte å jobbe hardt som 10-årig altså? Ja, rett og slett. Mye dyr og sånn hadde dere, eller var det melkekur? Eller nei, da melkekurene måtte gå, for det var noe med lover og regler å håndtere melkemaskin og sånne ting. Men vi hadde 3 ungdyr, en oksekalv og 2 kviger. Og så hadde vi hest, og vi hadde høner. Og det var jeg oppe og stelte. Og det var måke møkk og høgge silo og ri på hesten. Og, ja, det var... Hvor vokste du opp hen? I Våler i Solør, Braskerødfoss. Du har jo ikke dialekten til deg, da. Nei, jeg har ikke det. Har du gjort av den, da? Nei, men den har jeg aldri hatt. Aldri hatt? Nei.
Nei, foreldrene mine flyttet jo dit fordi faren min arvet dette småbruket. Og jeg er jo attpåklatt. Jeg har 4 storesøstre. Okay. Og når jeg kom, så var det jo en sånn tanke om at det var jo kjempefint å vokse opp der i stedet for i byen. Det kunne jeg ikke vært mer uenig med dem i, for jeg er egentlig byjente og trives veldig mye med dere i by med mye folk. Men jeg hadde noe for all del greie år, men med riksmål hjemme da. Ja. Jeg husker veldig godt første skoledagen, da har du en sånn voldsom respekt for lærerinna di. Og hun sier til meg, kan du hevje han i seppelbita? Og det var det. Jeg skjønte ikke hva hun sa. Og jeg var så lei meg, jeg holdt på å begynne å grine ut. Det var det verste debuten på skolen noensinne. Så jeg har aldri fått liksom den dialekten inn da. Men nei, den har aldri vært der. Det var ikke naturlig for meg å snakke solung. Solung? Solung, ja. Så da gikk du barneskole og ungdomsskole der? Ja. Og så var det videregående etter det, eller? Ja. Og det var hvor? På Hamar. På Hamar. Og der trivdes jeg. Der trivdes jeg. Da flyttet du alene? Jeg flyttet alene, ja. Det gjorde jeg. Under litt omstendigheter så var det nødvendig. Ja. Og jeg lyktes ikke helt med å finne fotfeste i Solør. Nei? Men jeg kom til Hamar, så fikk jeg de vennene jeg har den dag i dag, og ja, trivdes fra dag 1. Nytt kapittel i livet? Det var et nytt kapittel, og det er det, kanskje det klokeste valget jeg har gjort, okay. Som jeg var medvirkende til, da, vil jeg merke, ja. For jeg var mindre år. Jeg var den eneste hybelbarn, så det var alltid fest hos meg. Jeg hadde nesten aldri mat, men det var... Er det da du begynte å tenke på ernæring, når du aldri hadde mat? Ikke direkte, August. Mye annet, så da var det jo få mat som egentlig var. Ja. Ja. Det var skratt. Sånn, er det meningen å vokse opp på nudler, liksom? Ja, vi husker jo, vi var på... Var det Hoanam det het? Ja. Og kjøpte sånne... Pappesker med nudler. Ja, jum-jum, eller for det var så billig. Ja, jum-jum, ja. Ja. Mister Li var for dem litt flotte. Så gikk vi med sånn pappesker med nudler til nakket på himmelen. Så husker jeg når jeg fikk stipend, hadde jo liksom 2900 å leve for i måneden da. Det er ingenting det? Nei, det er ingenting. Og da husker jeg vi gikk, og det var helt crazy den første dagen jeg fikk stipend. Da kjøpte en kilo Norvegia, vet du, var helt ute å kjøre. Så det var lærdom i det, altså. Møvlene da, liksom. Nei, og nei. Nei, du sparte det også. Ja, jeg måtte spare. Men jeg hadde jo noe i meg, du spør om det er næringsgreiene. Jeg husker jeg ble litt ærta da, for jeg bodde jo med 3 andre. Og når jeg fikk stipend, så kjøpte jeg så mye frukt og grønnsaker, vet du, så for det, jeg vil jo gjerne. Ja, jeg vil. Men det var jo ikke det som mettet holdt seg lengst, da. Så etter hvert så måtte jeg bare Druer gå over på. Ja, nei, det ble slappe greier etter hvert, så det ble Norvegia og knekkebrød. Og ertestuing, sånne poser med ertestuing, husker jeg det gikk mye av. Jeg har hatt noen sånne på slutten av måneden opp igjen med nudler. Og, ja. Men jeg har klart liksom, jeg lager liksom en nudelpakke, lager et flott måltid ut av. Ja, ja. Saks, og så klipper jeg litt kinakål oppi, så klekker jeg et egg, så ruller jeg litt sånn kjøttdeig, og så slenger jeg litt oppi, og så krydder jeg litt og sånn. Ja. Så blir det et helt måltid da, for litt chili, og det blir jo... Så. Når du ikke har råd til salt, vet du, det går dårlig, da må du bare ta det du får. Ja. Hvordan skole gikk du på da, på Hamar? Gikk på Ayer. Ayer? Det finnes jo ikke lenger, men... Det, hvilken linje var det da? Almenfag. Almenfag, ja. Ja, jeg ville jo gjerne gjøre veldig mye forskjellig, men det fikk jo egentlig ganske strenge føringer på at allmennfag skulle gjennom. Ferdig. Måtte ha matematikken og realfagene på plass. Og det er jeg glad for. Ja. Ja. Det var et blodslitt selvfølgelig. Det var mye annet som var mye morsommere. Ja, klart. Men det var fine år på Ayer. Så bra. Ja. Neste? Neste etter det? Ja, da ble jo mamma da. Ja, så klart. Det måtte passe på å bli... Ja, det var det. Ja, men jeg husker jeg fikk mye kommentarer da. Sånn, dette var alt for tidlig, og det var jo det. Jeg var 20 år. Ja. Men jeg hadde jo forsørget meg selv fra jeg var knapt 16. Og hadde jo jobbet hele veien. Så jeg hadde jo jobbet i en gullsmedbutikk fra jeg var litt før jeg ble 18 år. Oh, ja. Jeg fikk jobb unntaksvis før jeg var myndig til å stå på kassa. Så jeg følte jo ikke at jeg var...
der i livet hvor jeg ser veldig mange andre på 20 år er. Nei. Og det, det var flott. Kost meg veldig med det. Så bra. Ja, du vet jo hvordan det er. Ja, det er jo ikke noe snærende så veldig mye bære, tror jeg. Nei. Husker jeg fikk litt panikk på vei hjem fra sykehus, for han var så fin. Var så fin. Skal jeg passe på han, han som er så fin? Er dette mitt ansvar? Ja, han har jo liksom alt der på stell med tær og nes og ører, her der de skal og alt. Alt er vel. Ja. Så jeg husker det kom noen sånne tårer som var litt preget av at, oi, nå er det alvor. Nå er det alvor, ja. Men det har bare vært utelukkende bra. Ja, det er jo kjempe, altså vi er veldig, altså bare få lov til å ha friske unger, det er jo helt magisk. Ja, det er ikke en selvfølge. Det er ikke en selvfølge. Nei, så det skal du være takknemlig for. Men du er jo mamma enda, men du er jo så mye mer enn mamma. Hvordan gikk veien videre? Nei, som faren til min sønn, han er jo en superfin kar, og han er Brumunddøl, ja. Og vi endte her. Og jeg hadde jo tenkt meg egentlig ut på feltarbeid før jeg fikk vite at jeg skulle ha sønnen min. Og hadde tenkt meg ut. Jeg hadde tenkt å bo i Tyskland en stund, og hadde jo liksom veldig mye planer egentlig. Og så har jeg alltid likt at det skjer veldig mye rundt meg. Så jeg husker når jeg kom hit, så gikk jeg mange runder med barnevogn. Jeg slet faktisk ut en barnevogn. For jeg gikk da gjerne, ja, kunne gå over til og på andre siden av Esbrua, eller kunne gå til Hamar, drikke kaffe og snu og gå tilbake. Gikk Furnesveien da, forbi Furneskirka til Hamar. Og tenkte, det her kan vi ikke, må jo finne på noe. For dere som ikke vet, Hamar og tilbake, at det er borte 4 mil, liksom. Det er i hvert fall 3. Ja da. Ja, tur er, ja. Det er ikke bra det, vet du. Når far ble stemt på barnevognbutikken, forklaget på hjulene og fikk beskjed om at vogna var utslitt. Så litt rastløs, ja. Litt rastløs. Ja, så slo det meg at det var jo egentlig ikke noe sånn... Det var jo bakeren da, som det har vært i alle år. Kjempeviktig sted, samlingssted. Men det var egentlig ikke noe særlig mer enn det. Og når, jeg husker jo når vi kom, dette var jo da i 2004, starten av 2005, så var det jo allerede en sånn... Jeg hadde inntrykk av at det skjedde mye spennende her da, at det var veldig fremoverlent. Så da kom jo ideen etter hvert sammen med venninne om å starte kafé. Og det var jo litt sånn, ja. Nå kjører vi. Nå gjør vi det. Ja. Ferdig snakket. Og så var jo det kjempeartig en stund. Men det var jo et blodslitt. Og, mye lange dager. Ja. Det var... Hva var den største utfordringen med å drikke kaffe da? Jeg vil si at det er... For meg var det det økonomiske. Andre vil kanskje si at det er andre ting. Men vi drev jo veldig sånn nisjepreget. Vi hadde 40 kvadratmeter kaffe. Stemmer. Ja. Alt var jo shabby chic. Altså, vi hadde hentet alle møblene på gjenvinninga. Ja. Jeg kjørte rundt i Toyota Hiace og plukket opp alt jeg kunne finne. Og sammen med hun, jeg startet med å... Det var jo et sånt ildsjel-prosjekt da. Ja. Det var kjempegøy. Kjempedugnad! Ja. Og jeg husker jo han, matkritikeren i HA, skrev at her gynger bor i takt med musikken, for det var jo så mye sånne... Ja. Lærløs. Nei, det, lunsjpikkene var det det var. Ja, men det var populært. Ja, det var jo det. Ja, det, altså det var ikke noe, sutter på det. Nei. Nei. Men jeg fikk jo kommentarer som var sånn, idealismens tid er forbi den, Mikaela. Ja. Og du er meg som litt utenfor firkanten, du, Mikaela. Du er litt utenfor. Ja, så tenkte jeg, ja. Men hvis ikke jeg har hele sjela mi med i det her, så blir det ikke det på en måte der. Og det var nok det som jeg var veldig ung, og brente rett og slett ut alt jeg hadde å gi. Til slutt hadde jeg ikke noe mer å gi. Så jeg lå jo oppe på en fryseboks på slutten og gren, for jeg var helt utslitt, hadde ikke noe mer å gi, var helt tom. Så jeg klarte tre år, men det har jeg betalt dyrt for, at det var tøft. Og flott utdannelse. Ja. Er det noe å ta med seg videre i livet? Alle kaker bakte vi selv, vi gjorde alt selv. Alt var liksom laget ferskt. Dro og kjøpte varer, så det var stengt klokka 4, så var det kjøre på Hamar og hente varer.
plukke grønnsaker selv, sette sammen menyer selv. Alt var, det var ikke noe sånn halvfabrikata, det var ikke noe tull. Nei, skikkelig greier. Men det krever jo at du er på jobb fra 5 om morgenen til 11-12 om natta. Du skal vaske også. Det er masse systemer som skal ivaretas, det er ansatte som skal ivaretas. Så det var en kjempekompetanse. En dyrkjøpt den, men en kjempekompetanse. Og så mye hyggelige folk som jeg ble kjent med. Mm. Og en fremoverlent kommune som var veldig pro. Og så grunnen til at det ikke lunsjpiknik, det var nok fordi at jeg ikke var glad nok i det økonomiske perspektivet. Altså, jeg hadde lyst til å lage mat. Jeg hadde lyst til å snakke med folk og være der. Men jeg hadde ikke nok interesse av at dette skulle bli på en måte en kommersiell sak. Nei. Nei. Det er så dumt, for det skal man på en måte få lov til å drive med det man ønsker å drive med og elsker å drive med, så må man også ha de pengene. Ja. Så han, liksom, han blir tvunget litt inn i det, selv om han ikke ønsker det. Ja. Ja, sånn sett, det sier jeg rett som det er. Det er jo litt flåset å si, men alle skulle egentlig ha hatt en støttekontakt som hadde utfylt seg selv litt i mange faser av livet. Mhm. Jeg var jo heldig som hadde et nettverk som hjalp meg ufattelig mye når jeg ble sliten. Men var det sånn skikkelig at du gikk ordentlig på veggen, eller var det skikkelig... Ja, jeg lå et halvt år etterpå. Et halvt år, ja. Mm. Så du bare lå og var pip-pip. Ja. Fikk ikke til noen ting. Det var kanskje å stå opp og kjøre barnehagen. Altså når sønnen min var hos meg. Ja, ja. Og det var å hente, eller så lå jeg. Hvordan kom det ut av det? Når er det dette skiftet? Når jeg bestemte meg for å begynne på skolen igjen. Ok. Og da begynte jeg å studere. Og det var helt riktig valg, helt riktig tid. Så du trengte en eller annen slags motivasjon, en eller annen gulrot, et eller annet å gå mot, for å få at gnisten og energien og kjærligheten til å drive med noe? Ja. Og så er det mye skam. Du blir jo sånn... Ja, skam, ja. Ja, og det er en stygg ting. Ja, forbannet dritt. Ja, fryktelig negativt. For du vil jo gjerne lykkes, alle vil jo lykkes, og det konseptet var jo bra, det var jo noe folk ville ha. Jeg husker jo grunnen til at jeg kom på Facebook var jo for at det var en sånn støttegruppe som ble etablert med flere hundre medlemmer, og det var, så det var jo ikke det det manglet på, men jeg følte jeg hadde sviktet veldig, og det var rett og slett en skamfølelse. Men så var jeg fysisk helt utslitt også. Og da var det han, sønnen min, som var prioriteringen. Så klart. Men jeg hadde jo ikke klart det uten familie og venner rundt meg, da. Men jeg tror veldig få vet hvor mye jeg slet med den skammen etterpå, da. Mm. Men, skam? Ja. Det er noen rare greier. Ja, det er noe... Og så er det så jævlig bortkast, da. For det er etter en sånn piss du skaper opp i skolten din selv. Ja. For liksom, det kan du si. Ja, men det blir jo litt sånn. Og så vi overtenker ting, eller altså... Det er noen som spiller musikk her. Ja. Det er en eller annen jeg hørte prate her, og han sa det at hvis du gjør en feil, da, og går på en smell eller et eller annet, sett på klokka på telefonen din på nedtelling på 5 minutter, så har du 5 minutter, så du kan synes synd på deg selv, og føle på skammen, og henge litt med hodet, og så piper den klokka og sier at dette får jeg ikke gjort noe med. Og så går vi videre. Ja, og det var jo akkurat det jeg gjorde det der. Jeg synes ikke synd på meg selv. Det er litt viktig å si. Men det var nok heller motsatt. At den snur det innover. Og det skal sies at jeg fikk ikke ett negativt ord fra noen i den prosessen hvor det på en måte ikke gikk mer. Det var bare positivt. Men ja, du blir... Selvskuffelse? Ja. Den er stygg. Den er stygg. Ja. Den er verre, altså hvis du sier at vi fader og skuffet jeg over deg i august, så tar jeg det til meg og synes ikke er noe ordentlig, men den skuffelsen jeg har hatt til meg selv opp igjennom, den er det ingen som klarer å overgå. Nei. For den er ganske sårende på en eller annen måte, og jeg vet at jeg kunne ha gjort bedre, eller, altså, men likevel så gjorde jeg. Altså, det er egentlig kanskje første 2 siste årene. Så jeg rydda det ut. Jeg er ferdig med det. Jeg forholder meg ikke til det mer. Nei. Men jeg har brukt alt for mange år av å hate meg selv
for at jeg har vært skuffet over meg selv. Mm, mm. Og det blir jævlig dumt. Ja, jeg gjorde nok et grep der som jeg vet at revisorer rundt omkring vil si at det verre enn å være utro omtrent, men jeg husker jeg sto der sånn, på slutten, og det var jo var helt ferdig, og hadde jo på en måte, det var jo ikke noe annen vei enn å stenge, for lunsjpikkene ble meg, og jeg ble lunsjpikkene, så det var jo på en måte, ja. Og da var det, det var rett før jul, og det var lønningstid. Jeg hadde penger til enten å betale skatt og arbeidsgiveravgift, eller lønn. Så jeg husker jeg tok kontakt med NAV og spurte lønnsgarantifondet, altså hvor lang tid tar det før de får lønn? Dette var folk som skulle hjem og kjøpe julegaver til unga sine, og, mm. og det kunne ta 3 måneder til et halvt år. Og da gjorde jeg det valget, at jeg betalte lønn. Ja, jeg er så fornøftig. Alt annet var det galskap. Det har jeg jo brent i helvete, unnskyld for uttrykket for ettertid. Men, ja, men da får det bare brenne. Men jeg har hatt støtte. Og jeg kjente veldig på at det var det eneste ryddig å gjøre. Det er ikke noe... Jeg så ikke noe annet valg. Nei, det er ikke noe annet utover. Det var, og jeg betalte ikke lønn til meg selv, så det er litt viktig å si. Mm. Det var ikke på min konto pengene gikk. Nei. Det var et helt bevisst valg, som aldri vil riste på hodet, men som... Jeg så ikke det som noe alternativ. Tenker du, hvis det er noen som har ristet på hodet på det, så mistet de stemmeretten gjennom ristet på hodet. Sånn gidder vi ikke høre på. Altså, du fører jo lønn til dem som har vært med og drevet og hjertet deg ja. Ja, ja. Inn mot jul. Det er ikke noe tema. Da får de bare komme altså, skattetrollet etterpå. Ja, da fikk du skattetrollet jo, da. Kom det flygendes da. Ja da. Ja. Så det tok litt tid det, for å få det på stell. Ja, men, du fikk rydde opp i det. Ja, fikk rydde opp i det. Ja. Fikk jo hjelp av banken her og fikk jo ordne opp i det. Men jeg har betalt med gaffel, det har jeg gjort. Ja, for du må jo ikke se dem å legge på litt da. Nei, nei altså, men jeg var så veldig forberedt på det. Jeg tenkte at, og det var nok mye av det den skammen gikk ut på, at jeg skulle gjerne sett at jeg hadde liksom klart å gjøre rent bord og komme ajour med alle. Og synes jo det var vondt. Mm. Men jeg var også veldig forberedt på at det blir jo en beinkamp hvertfall, 3-4 år til etterpå. Mm. For det er noen 100 000, det er lite når du får dem egentlig, men det er veldig mye når du skal betale det tilbake. Det er masse penger da. Det er masse penger. Så er det sånn der, hvis du på en måte skal drive spark der, så er det ræva på det på en måte hvorfor det ble som det ble, men jeg tror hvis du er en gründer, og du er på en måte positiv av natur og ønsker, en måned til, så snur det. En måned til, så snur det. Og så til slutt så pokker. Det snur ikke, og så... Det er det som er tøft ja. Med de tallene. Ja. Og jo større du driver, jo fortere går dette bakatt over. Mm. For liksom, det, er liksom, det er ikke sånn at du har 10 000 etterslepp. Mm. Så har vi alle noen vi kan ringe. Men det er liksom 200-300. Altså, hvor skal du ringe da egentlig? Ja. Det, i min verden finnes altså det. Ja. Nei. Du, nei, så den skamfølelsen gikk nok mye på det som du var innom der. Mm. At du ser jo at det er et marked. Du ser jo at det kan kanskje gå hvis du får liksom julestria i bånd. Liksom, får det julebordet der. Og så, liksom, og så står du på andre siden og så ser du at du klarer ikke alt allikevel. Og da er det mennesker faktisk. Selv om skattepenger også er mennesker. Det er jo viktig å si. Jo, selvfølgelig. Ja. Og det skal betales. Men da blir det liksom veldig personlig. Det valget du gjør der. Ja. Sånn sett så tror jeg det er vanskelig å være gründer og ha en liten bedrift. Du blir jo veldig farget av de som har stått der med deg da. I de ukene og de månedene du har tøyd strikken og tøyd strikken og tøyd strikken. Men det menneskelige sida da, altså, bare for å si det rett ut da, for det valget du tok der med skattevesen og sånne ting, hadde du vært å betale skatt og ikke lønn, så hadde det problemet å respektere deg. Men, det er interessant å høre. Det er første gang noen har sagt sånn. Ja, det er ikke tema engang. Folka går først. Og de folka rundt deg vil alltid stå. Og dem har du en gjeld til som du skal ordne opp med. Og det er det viktigste. Ja, ja. Skattevesenet kan bare reise. Ja, ja. Da får de bare komme. Altså for dem får, altså dem tar, ja, dem kommer ut. Altså, ja, ja. Det er ikke sånn at dem ikke får kjøpt gave til ungene sine med det første. Neida, det er ikke det som bikker det. Så det andre ting er å drive med skattesvindel. Ja, men altså når vi handler i god tro, og vi
en måned til, en måned til. Og er du gründer og står på jern, så det er jo ikke sånn at liksom, vi begynner ikke av. Vi vet at det skal være tungt. Alle vet det. Ja. Du får beskjed det. De første tre årene tjener du ikke penger. Nei. Alle vet det. Ja. Og da regner du med at vi skal jo komme gjennom den tunnelen og møte lyset en gang. Da. Ja, ja. Så altså, det skal du være stolt av at du gjorde. Det er tøft. Takk. Ja, sånn setter jeg pris på. Ja. Ja. Det er en dyrkjøpt erfaring. Altså, alle som har vært gründere eller prøvd å få til ting selv vet jo det der. Og, jeg er veldig enig i de som sier det at jeg tror det er en fordel når du kommer på en måte i organisasjon eller politiske liv at du har prøvd å ha skoen på, som det heter så fint. Det får ikke folk tatt fra deg. For jeg har aldri vært noen profitør. Og jeg synes jo enkelte ganger at den blir litt uglesett også som gründer. For det er et blodslitt. Mm. Og det er ganske mye komplekse ting som kommer inn i bildet når du ikke tjener penger. For det skjer jo noe med deg jo. Med motivasjon, og ikke minst blir du syk. Du må forsikres. Det er en kjempekompetanse. Mm. Du lærer så vanvittig mye. Og det er veldig respekt for de som... Lærer masse av det. Og så tror jeg i... Det vil alltid være variabler, men i en tidlig fase, der du på en måte må være hands-on på alt, det er kanskje den tøffeste, så kommer du kanskje litt videre, så kan du ansette noen, eller få med deg noen, som er god på det nettopp ikke du er så god på. Mm. Og da skulle du på en måte egentlig kanskje de lunsjpikene, åpne avdeling, Gjøvik, Elverum, og så videre. Men det er det å komme over den der bøgen. Ja. Det er ikke alltid det går. Og det kan være litt hvordan sola og månen står i forhold til planeten. For innmellom så er det veldig, veldig små tilfelligheter som skal til om ting ræka går det eller ikke. Ja, jeg husker jo at jeg fikk jo også noen kommentarer på at at det var alt for idealistisk, og mye av det var helt sant. Vi var jo underpriset til å begynne med, og liksom gjorde alle sære brølerne, ikke sant, når du ikke har restaurantbransjeerfaring. Mm. Men jeg fikk jo en del tilbakemeldinger på at skal du overleve i den bransjen, så må du ta noe under bordet. Mm. Og det klarte jeg ikke. Nei. Da hadde du på en måte møtt døra tidligere, da hadde du begynt å nappe et under, så... Det husker jeg var første gang jeg ble sånn ordentlig skuffet. Er det sånn det fungerer? Mm. Jeg tenker det at hvis du på en måte er avhengig av å ta ting under bordet, så er konseptet feil. Altså først må du på en måte, konseptet må kunne klare å leve på lovlig vis, ellers så må hele konseptet på en måte gjøres som da. Men klart det er jo også en fare, men du kan distere priser da. Si at du selger kakestykker for 30, og så mener jeg at du burde tatt 50. Mm. Og da er det sånn høna-lege. Mm. Du skal også vende folk til å begynne å komme dit, og begynner det på 50. Altså, for det er så lett for en som sitter og tjener penger og sier at du må ta mer, ellers blir det ikke noen penger, Michaela. Mm. Ja, vi hører du si det, men altså, hvis ikke jeg selger nok kakestykker til 30, så får jeg ikke betalt husleie med. De stenger strømmen. Mm. Jeg har ikke råd til å ta sjansen og doble priser per nå. Nei. Det er på en måte en sånn ting som må skje gradvis. Ja. For det er jo lett å sitte på utsida og si at nei, dette var for billig eller litt og dratt. Ja, ja da. Men det med sånn idealisme, det blir litt sånn der, jeg har veldig forståelse og respekt for det, og det er veldig sunt, det er veldig sunne holdninger, men han må jo også finne et sånn kryssningspunkt. Ja. Det blir liksom sånn han buddhisten som, jeg tror familien har sulta, og så det er en sånn beretning da. Mm. Så solgte han seg selv som slave. For x antall kroner som familien hans da hadde mat ut måneden. Men hva skjedde etter en måned når far var borte resten av livet? Ja. Så det er liksom sånn, samme med jeg tenker her også. Jeg har jo et ansvar for mine kollegaer, at de også skal ha lønn. Ja, ja. Og at de skal ha en jobb å gå til i jul. Og da på en måte må finne den grensa der da. Ja. Det kan være litt tøft hvis man har et jævla godt hjerte på når det gjelder sånne ting. Så absolutt. Jeg er jo sånn at hvis jeg har en krone, så gir jeg bort to helst. Ja. Og etter at jeg flyttet til Oslo, så måtte jeg jo... Slutte med det. Helt håpløs. Ja, sønnen min ble helt oppgitt, men jeg har liksom måttet velge meg ut en utligger som jeg gir penger til. Før så gir jeg til alle, så jeg liksom, da kan jeg forsvare. Ja, ikke sant?
Da kan jeg liksom, når jeg legger meg om kvelden, kan jeg forsvare at jeg har bidratt. Men jeg bidrar kun til han ene. Ja. Og han har sittet der flere år, og bare det, jeg vet ikke hva pengene går til, om det går til noen andre eller hva det gjør. Da har vi ikke noe mer, nå gir du dem bort. Og han har sittet der, altså han er som stolen og bordet på Bislett. Ja. Alle vet hvem han er. Jeg tenker at bare den innsatsen har sittet på den pallekarmen i 10 år. Ja. Ja, så det, jeg må gjøre noen sånne valg da, for ellers så går jeg under, rett og slett. Du er nødt til å gi litt. Jeg er nødt til å gi litt, ja. For å ha det godt med meg selv. Men, ja, men, ja. Så jeg må liksom velge ut sånn. Hvor kommer den å dele gleden fra? For det er jo ikke bare et ansvar, det er jo en glede at den føler godt ved å dele. Ja, jeg mener at det for meg er helt avgjørende at hvis jeg har noe som ikke du har, så vil jeg dele det med deg. Ja. Ellers så, ja. Men verden er jo ikke bare snilt. Det er ikke alle vi kan dele med. For sommer slår tilbake at. Så vi ikke blir såret for mange ganger der også. Satt på spissen da, August. Ja. Det er jo veldig satt på spissen. Men jeg tenker jo at det er også en investering. Hvis du investerer i gode relasjoner og deler med andre, så vil de dele med deg når du trenger det. Mm. Og jeg tror, jeg vet jeg tenker veldig godt om folk, til det motsatte er bevisst. Mm. Det er positivt. Men gang på gang så får jeg det bekreftet at det stemmer. At folk stiller opp for meg og deler med meg hvis det er dårlig. Ja. Så bra. Det mener jeg. Så jeg kommer aldri til å bli rik. For først er jeg ikke nok interessert i penger. Altså, det interesserer meg bare ikke. Nei. Altså, selvfølgelig interesserer jeg meg for nok penger. Det gjør jo alle, men det er ikke en motivasjon. Det er en mye større motivasjon å få til ting. Altså, synergieffekter da. Av det å dele og det å være raus enn å få masse penger. Hvordan kan du ha begge deler da? Det går sikkert an, men jeg tror det er en veldig vanskelig forenlig greie. Ja, Bill Gates gir bort jækla mye. Ja, men nå... Ja, jeg har ikke noen kommentar. Nei, jeg er ikke så... Jeg bare vet, det er ganske mange milliarder dollar han slenger rundt da. Nei. Men det er... Ja, hvis, det er det å ikke ønske om å bli rik, men det er i hvert fall viktig at du har nok... At du får de ferieturer, at du får være med eksempelvis barna dine da. Ja da. Når de skal ut på boligmarkedet og sånne ting. Du har ikke noe indre motor i å kunne få mulighet til å bidra noe der. Altså, nå, ja, det du er inne på nå er kjempeviktig. Mm. Og det er klart at det har mye å si. Så forstår meg rett at det er vel ingen som ikke kunne tenkt seg å være rik eller hatt tilgang på penger, og så får spørsmålet hele være hvordan man ville brukt de ressursene til dem. Og på hvilken måte skal man få dem? Jeg kommer jo fra en familie som yngst av 5, og har ikke hatt noe forhistorie. Altså, foreldrene mine har ikke hatt mulighet til å stille opp med å kjøpe bolig. Nei. Og jeg gjorde også den lunsjpikkende reisen som har satt meg på en måte mange år etterpå i en situasjon hvor det ikke har vært mulighet. Det bekymrer meg. Virkelig, når vi ser hvordan boligmarkedet utvikler seg nå. Og det er mye som tilsier at jeg ser at eldste kan, barnet mitt kan få studielån og få velferdsgodene. Mm. Men jeg er mer bekymret for yngste som er 5. Mm. Får hun de samme godene? Mm. Vil hun være mer avhengig av meg enn han vil være? Mm. Så det, vi trenger jo penger. Og det er jo en god følelse at du kan hjelpe dine. Helt. Og det er jo en posisjon vi alle vil ha. Mm. Men det er forskjell på å være interessert i rikdom på grunn av at du selektivt interesserer deg for penger enn å interessere deg for kapitalen som skal gi gode liv. Mm. Ja, det er enig. Det er to forskjellige ting. Ja. For meg så er det også CG Nord. Det er jo Selina og Gina. Det er døtrene mine. Ja, det har fått med meg. Så det er veldig mye. Det motiverer meg veldig mye da. Ja. Jeg ønsker at at jeg kan få lov til å være med å bidra på en eller annen måte, sånn at de kan slippe å bruke så forferdelig mye timer av livet sitt for å betale godene til bankmennene, blant annet. Det kjenner jeg plager meg veldig. Jeg har ikke lyst til at diverse banker skal tjene grovt på mine vakre døtre. Jeg ønsker ikke at de skal stå flertusen timer for å betale renter
som de skal ha for boliglånet. Så det er et av motivasjonene, men jeg er veldig klar på at jeg skal ikke komme dit med å være drittsekk og felle folk rundt meg underveis. Jeg ønsker å gjøre det på en hvis jeg ikke klarer å tjene eller skape et eller annet som kan være med et verktøy for dem da, på en fair måte, så får det være. Det må gå an å gjøre ting. Det må gå an å få til ting uten å være skitstøbel. Absolutt. Og så når vi snakker om det her med skam og at en prøver ting og at realkompetansen blir en så stor andel av livet som det har blitt for meg og som jeg mistenker at det har vært for deg også, så er det jo klart at det kan jo bli deprimert av mindre. Mm. Ja. Så jeg har gjort et veldig sånn sterkt valg for meg selv, at jeg skal ha med ungene mine på valgkampstens, jeg skal ha med dem ut, jeg skal snakke med dem om hvem mennesker er, at en narkoman er ikke en narkoman, det er et menneske bak. Jeg skal snakke med dem, jeg skal gi dem på en måte den kompetansen, og vise dem arbeidsmoral. Mm. Det tenker jeg er veldig viktige ressurser å ha med seg. Helt avgjørende. Så der føler jeg at jeg har kommet igjennom. Uansett hvor veien din går sånn politisk da, så har du i hvert fall fundamentet til å bli en god politiker. Du har stått der med høygaffelen og slegga. Ja, du vet hvordan det er å blodsmak i kjeften, og du vet hvordan det er å drive selv. Mm. Og det er kanskje noe jeg etterlyser litt av den, som en kompetanse bør være av litt politikere kanskje, at vi har fått oss en par på kjeften. Vet litt hva livet har å by på. Ja. Ikke bare være en dance. Så, og det tror jeg er veldig viktig at vi har de politikere også, som har en gjenkjennelsefaktor med dem de skal være med å stemme over. Ja. Ja, jeg tror det er veldig vanskelig å relatere til noe du ikke har noe begrep om hva er. Jeg husker jo godt studieårene mine, og så jobbet jeg veldig mye i tillegg for å slippe å ta opp mye studielån og hadde lyst til å praktisere det jeg lærte. Og jobbet jo da et par år i hjemmesykepleien her, i distrikt Tviståsa, eller Furnesåsen for andre. Ja. Fikk mye tvist på de rundene der, så der var det kom. Men jeg tror det har vært mye vanskeligere for meg å uttale meg om mat på omsorgsboliger, for eksempel, hvis ikke jeg hadde hatt den skoen på en gang. Det hadde vært veldig vanskelig å se det stresset og den viktigheten av den jobben de gjør ute i uteapparatet, som vi stadig må benytte oss mer av, og hjelpe folk hjemme der de bor. Og det er bare eksempler. Mm. Jeg forstår nesten ikke hvordan folk kan mene mye om noe de ikke har prøvd selv. Nei, det er noe med det. Nei. Jeg tror du har fundamentet for å kunne gjøre en lysende karriere i det du driver med, og gjøre en forskjell. Men, utdannelse. Du gikk videre. Ja, hvis vi legger den bolken der litt bak oss, også for nå i dag så har du en titel som ikke er titel. Ja. Var det du kalte det? Eller? Du måtte dra det inn. Ja. Nei. Du er ernærings... Jeg har en bachelorgrad i ernæringsfysiologi. Ja, det vil si at du kan forferdelig mye om mat og næring og tanker rundt det. Det vil jeg våge å påstå. Ja. Ja. Ja, og der har du noen meninger. Der er mye meninger. Hva har du kjempet for om dagen? Akkurat nå er det skolemat. Skolemat. Ja. Hvorfor er det så viktig? Ja, hvor skal man begynne? Hvorfor kan vi ikke bare sende med matpakka? Ja, det er jo det man møter mye i debatten. Men det er ikke så enkelt. Vi har mange faktorer som gjør det lite sannsynlig at alle har med seg mat. Det kan være noe så enkelt eller så vanskelig som kulturforskjeller. Norge er jo et av få land som ikke har noen skolebevertning i det hele tatt. Matpakkekulturen skal vi heller ikke glemme at det er veldig sterk i Norge. Det å smøre nist og gå opp på en fjelltopp er ganske særnorsk. Mm. Så det jeg kan tenke på det selv, hvis du kommer til et nytt land og skal forstå, du har kanskje 4 barn, kanskje knapt med økonomiske ressurser.
det er nok mye ting som skal investeres og forstås. Og jeg tror at det kan være en faktor som kan gjøre at kanskje skolematen eller at matpakka er noe man må bo lenge og vende seg til at det er en del av samfunnet vårt. Og det er bare et eksempel. Du har jo barn som vokser opp i rus, altså i omfattende rus, altså hjem som er omfattende berammet av rus, da. Som kanskje ikke har foreldre som klarer å stå opp og smøre en matpakke når de er små, og etter hvert ikke har mat i kjøleskapet når de kan lage maten selv. Du har kanskje foreldre som har gitt opp veldig, har unger som ikke spiser, eller som ikke lager nistepakke, eller som ja, går på kiosken og kjøper seg noe. Og det å samle unger rundt et matbord, hvor alle får den samme maten, det tror jeg også har veldig mye å si på hvordan du og jeg og alle ser på hverandre. Nå har vi akkurat sittet og spist lunsj her hos deg. Kjempehyggelig. Og du får med en gang mer inntrykk av hvem de andre rundt bordet er, som jeg ikke ville snakket mer med enn et håndtrykk. Mm. Og det mener jeg har sterke synergieffekter på å forebygge med mobbing, blant annet. At vi må møte hverandre rundt et måltid. Og at det måltidet er det samme for deg og for meg. For det er for store forskjeller. For selv om mange har med seg matpakke, så er det veldig variabelt hva som er i matpakka. Det er også veldig tydelig. Du kan tenke deg selv at hvis du sitter rundt lunsjbordet på jobben, og det stadig er en kollega som aldri har med seg mat, mm. og dette er unger, det er veldig synlig. De ser det med en gang. Og det er jo det de gjenforteller selv også. Mm. At det blir veldig tydelig. Og jeg mener også det med å ha en foreldrebetaling er jo isolert sett, ja ok, men det blir jo enda mer tydelig hvem som ikke har penger på dette kortet, eller som har med penger hjemmefra. For 300-500 kroner for noen som er avhengig av sosialstønad, så er det for mye for hva de kan klare. Så jeg tenker at et gratis, enkelt, næringsrikt måltid, det behøver ikke å være kjempevanskelig. Det kan være havregrøt på ungdomsskolen når de kommer på skolen om morgenen. Veldig mange ungdomsskoleelever spiser ikke. Før de drar hjemmefra, de sover kanskje til 7:50 og skolen begynner 8:30. Ja. Det kan være en grovbrødskive med et enkelt pålegg og grønnsaker. Og vi kan også ivareta mye bærekraft og kortreist matvarer. Se som kommunen vi sitter i nå, Ringsaker, landbrukskommune, absolutt tilgang på råvarer her. Og det er jo sånne ting de har gjort etter krigen, for eksempel i Oslo, med Bessa på Osloskolen, hvor elevene fikk en grovbrødskive med enten geitost eller gulost, og da en rotgrønnsak eller en frukt etter årstid. Og da var det som epler om høsten, rotgrønnsaker, ikke sant? Det var et tiltak de gjorde etter krigen, for at ungene skulle få i seg nok næring. Jeg tenker at vi kan ikke sammenligne oss med Sverige, for eksempel, eller Finland, som har hatt en kjempelang tradisjon. Vi har ikke skoler som er bygd for å lage varm mat, og det må vi ta inn over oss. Men vi må ha to tanker i hodet samtidig. Vi må passe på at unga våre har det bra, og har et godt læringsmiljø. Vi må ta ansvar for mobbing og utenforskap. Og det kan vi gjøre mye med et enkelt skolemåltid. Og så må vi ha en annen tanke i hodet på det lange siktet, når vi skal bygge nye skoler. Må vi kanskje i større grad tenke på at det skal være produksjonsmuligheter for varm mat. Mm. Så det er ikke sånn at den skal begynne med at det skal være varm mat. Noen gjør jo det, har jo kjemperesultater. Mm. Men vi må begynne et sted. Og det er ungene våre det er snakk om. Og det er ganske lite penger i den store sammenhengen. Ganske god investering, tenker jeg. Det er jo ikke noe bedre. Altså, skal vi investere etter at i Norge nå, så er det jo unga våre. Ja. Og så er det jo selvfølgelig, der jeg hører hjemme i det partipolitiske landskapet, at sosial utjevning er veldig viktig. Og nå kom det jo nylig forskningsresultater fra Universitetet i Agder, som viser at det er sosialt utjevnende, spesielt på da, de lavinntektsfamiliene, eller med lav sosioøkonomisk ressurser. Det du sier der med det sosiale rundt matbordet. Yngstedatteren min har jo gått i barnehagen. Hun skal begynne på skolen nå, høsten. Gina Monstre.
hvis du prater med hender hver dag og prater om hvordan du måtte i barnehagen, så er det alltid hva du må spist. Ja. Det er, altså, for vi har en sånn fast dags når jeg kommer inn, som har fortelt litt om barnehagen. Ja. Da får jeg alltid høre hva de har spist. Det har vært litt epler og fått litt yoghurt og litt forskjellig. Mm. For det er en sånn barnehage der, på en måte bare spiser de, får de frokost, og så får de lunsj og alt ordner seg. Veldig behagelig, for jeg vet at de får den maten de trenger. Ja. Og så er det jo et naturlig samtale hjemme, så tydeligvis så har det betydd veldig mye for hun da. Ja. Å sitte rundt bordet med gjengen og kose seg og spise. Mm. Så, ja. Jeg har ikke tenkt sånn over før du sa det nå egentlig, men det, når jeg tenker meg om, så er liksom av alle de barnehagehistoriene jeg får hver dag, så er alltid maten involvert. Mm. Ja, og så er det også noe med at, som du er innom der, at det er mye sosialt rundt det, med å se hverandre på lik nivå. En annen ting er at hvis vi kan eliminere faktorer som gjør at elever har det vanskelig i den norske skolen, som at de stadig blir den som ikke har med mat, eller som blir veldig synlig, for dette utgjør faktisk nesten en halvtime av dagen, 5 dager i uka. Er det et stort problem at mange ikke har, tror du? Det er skummelt å være for bombastisk, ja, ja, ja. Men jeg må jo si at jeg har jo en ungdomssønn selv, og spør han regelmessig, og det er den tilbakemeldingen jeg får, og det er også den tilbakemeldingen vi får fra de som har forsøkt, og lærere, ikke minst, som sniker unna mat for å gi til de som ikke har noe. Mm. Så det er jo et problem vi ser, og så kan vi jo diskutere om vi har god nok kunnskap og kartlegging da, i Norge. For Norge isolert sett så har vi jo ikke så lang erfaring med skolematprosjekter. Men det er jo en tilbakemelding vi får fra lærere, fra foreldre, fra ungene selv, og jeg tenker at det må vi ta på dypeste alvor. For rammer det 3%, så er det 3% for mange. Og jeg mener at man skal ikke falle igjennom på grunn av en matpakke. De pengene, de skal vi bruke på unga våre. Men det blir jo ikke, ja, det er ikke en dyr investering å investere i barna. Nei. Så det går det an å være uenig i det egentlig? Ja, tydeligvis. Ja, er det stor uenighet? Altså. Ja, altså, der hvor den politiske debatten ligger nå, inntrykk av det er jo at man møter jo litt motbør på at man heller skal investere i, man setter på en måte lærere og pedagoger og spesiallærere opp mot skolematen. Mm-hmm. Og det tenker jeg er en veldig uheldig sammenligning. Du kan ikke sammenligne, det er to forskjellige ting. Ja, men det er jo klart at det går jo fra mye av det samme budsjettet. Altså det er jo, jeg ser jo det, at vi trenger, jo begge, vi trenger lærertetthet, vi trenger pedagoger, for de skal være der med ungene våre, så ivareta dem 5 dager i uka, kjempeviktig. Men vi trenger også at de skal ha konsentrasjon, at de skal sitte stille, at de skal se hverandre, respektere hverandre. Så det er veldig mye faktorer rundt skolemat som har gode synergier til læremiljø. Mm. Derfor synes jeg det er litt uheldig at vi bruker det opp mot hverandre. At det skal gå på bekostning av lærertetthet, det mener jeg er vagt. Mm. Jeg tenker at du betaler så opp med skatt, at det bør ikke være noe problem når du får unga vårt på skolen. Nei, det er en måte å se det på, men så lever vi også på det at vi har vært, altså vi er et velferdsland, så brorparten av oss har jo på en måte muligheten til å gi ungene våre mat. En annen ting som vi heller kanskje ikke tenker over er at hvis ungene lærer å spise bra mat på skolen, for det er utrolig, altså det som skjer på skolen, det er loven. Mm. Jeg har prøvd å diskutere med mine unger også, og sagt, kanskje ikke vært helt enig i det som ble sagt. Jo, det, sånn er det på skolen, så får jeg snakke om det. Vi har en veldig tillit til lærere til det som skjer på skolen. Mm. Og det å få ungene hjem, hører jeg over flere sier som har fått lære å lage mat i mat- og helsefag, for eksempel har hatt en veldig kompetent og engasjert lærer der. Og det å få et skolemåltid og kjenne på kroppen effekten av et bra måltid, det kan jo også potensielt sett smitte over i hjemmet. Så, ja, det var litt som vi pratet om før vi begynte å podde her. Mm-hmm. Så det er forstått min påstand, og det kan jo være feil, men jeg mener at aldersgruppa mi da, oppover, kan ikke nok om riktig ernæring. Hva gjør karbohydrat, men hva gjør fettsyrer, altså hva gjør proteiner, hvor finner vi de forskjellige greiene, at vi spiser bare for at vi spiser ut en rutine. Mm. Og jeg tror det å bruke masse energi på meg og alderen oppover, er en dårlig investering kontra å gi barna våre gode matvaner, som de kan ta med inn i neste generasjon. Så for
landet Norge og helse, altså vi tenker diabetes, altså det er masse, masse type sykdommer som kan utløses av dårlig kost også. Mm. Og mye problemer med kroppen skal løses ut av kropp, altså av kost. Mm. Så tror jeg det er et kvantesprang for Norge å kunne på en måte vise, ikke bare på en måte sende en brosjyre, men bare vise, la dem få føle på det, og skjønne hva er forskjellen på en søt potet og en vanlig potet. Ja da. Ja, så absolutt. Og jeg tenker at du er innom det med at du og jeg, vi er på en måte midt i livet og skal, ja, våres oppvekst, det ble det den ble. Ja, ja, ja. Men vi har, det er vår vakt, og vi har et stort ansvar for at våres unger og kommende unger får best mulig, ja, hva skal jeg si, verktøy i kassa si. Ja. For de skal jo takle klimautfordringer, de skal takle kanskje den økonomien vi har gjort, altså det er mange andre ting, men hvis vi ikke kan investere i at de skal være sunne, friske unger, da synes jeg vi har problemer. Mm. Og dette er jo en del av det som går igjen med forebyggende ernæringsarbeid generelt. Vi mener jo at det bør være mye mer forebyggende fokus over hele linja. Mm. Vi behandler, og vi har penger til å behandle, og vi har også et godt helsesystem, vil jeg våge å påstå. Mm. Men vi forebygger i svimlende liten grad. Mm. Ja. Og det kan ikke jeg se økonomien i. Nei, og i forebygget kan vi gjøre veldig, veldig mye mat. Men litt som eldstedatteren med egg, jeg synes egg er hvitt er ålet, men plomma er ikke så ålet. Okay. Og så forteller jeg liksom på en måte, hva er i plomma da? Og så det gjelder å ta det push og trening, så i plomma så har du blant annet lecetin, du har noen veldig viktige fettsyrer, så er det mye proteiner, det er veldig viktig for deg å få. Etter det så har jeg spist plomma, for du har skjønt deg poenget i plomma, at den faktisk har en betydning for kroppen hennes, og hvordan hun verker til og konsentrasjon på skolen, ikke minst. Så hun vil helst ha et egg om dagen nå da, for du vet det er litt sunt å få den eggeplomma. Akkurat, ja. Men det skal ikke mer til, men det er noe med at vi må forklare dem det. Og noen må forklare til meg sånn jeg skjønner faktisk forskjellen på det. Ja, og det hadde vi fått unge våre til å forklare oss det, så tror jeg da er vi et skritt nærmere på neste generasjon. Ja, jeg husker jo fleipa litt med det. Jeg var nyutdannet, så jeg hadde litt sånn yrkesdepresjon før jeg hadde begynt nesten. Jeg tenkte at dette er jo sånn som folk vet. De vet jo at de ikke skal spise for mye sånn. Også. Ja, ja, nei du. Men det er altså et utrolig behov, og spesielt i system, tror jeg, sånn som i barnehager, skoler. For det rekrutterer mye bevisstgjøring rundt enkeltindividet, altså indirekte da. Så på systemnivå så synes jeg Norge har en lang vei å gå. Mm. Altså jeg har hatt voksne mennesker som har hjert med dieter. Jeg har hatt litt interesse for så veldig type dieter. Og så har jeg vært på en type sånn lav karbdiet, og så får jeg en telefon fra folk som er på salderen min, og så kan jeg, og da vet de om de skal spise ikke noe særlig karbohydrater, da. Kan jeg spise mais? Nei, det er det karbohydrater i. Jeg trodde det var sunt. Det er jo ikke noe usunt, men da er det altså, folk er ikke bevisst på det som står på boksen, eller på kartongen. Nei, og så er det jo, altså selv om det er ganske strenge krav til innholdsfortegnelse i Norge, det er det jo, og vi har blitt ganske gode på matmerking etter hvert også, så du kan gjøre bevisste valg. Men så er det jo ikke sånn at altså nå mener jeg generelt at dieter er kanskje noe du bruker som et virkemiddel når det er helt nødvendig, men at det er generelt hvertfall ikke noe vi snakker om i forhold til barn og eldre da, sånn når det gjelder slanke dieter eller optimaliseringsdieter heller da. Men det er det å forstå en innholdsfortegnelse selv om den er god, det er ikke lett. Nei. Og vi snakket jo litt om det her med de som har forløp til diabetes, som ikke har fått diabetes, men går til fastlegen sin og får beskjed om at nå begynner du liksom, og nå må du passe på. Så har kanskje fastlegen 7 minutter til den konsultasjonen. Mm. Og da skal også blodprøvene tas, og det skal, ja. Den forståelsen her, altså det var ikke mer en uke siden, en kamerat som ringte og pratet på telefon, og så drev han og skal gå litt ned, for han er for tung nå, så han skal ned. For han drev i hvert fall og lagde et eller annet. Og så sa jeg, ja, men her er det jo ikke mer enn 18 gram med karb, så dette går greit, liksom. Jeg skal holde meg under så mange eller et eller annet. Ja, men har du ikke tatt hele posen i, liksom? Ja, men det står at det er 18. Ja, men det er per 100 gram. Ja. Åja, ja, da bommet jeg, for jeg har hatt det i 500 gram, ja. Ikke sant? Ja.
Ja, så kan man jo liksom si at noen går til fastlegen, får den beskjeden og bare går helt inn i det og gjør en kjempeinnsats på egen hånd. Og det er litt det jeg mener at det er noe kanskje dette med forebygging på systemnivå eller på... Altså at du skulle ikke alle vite hva... Altså hvis du får en asjett med meddann, skal det... Altså kroppen er det viktigste vi har. Uten kroppen og hjernen vår så er vi jo ferdige. Det er jo ingen også. Altså, er det ikke greit å vite hvor mye bør jeg ha av hver enkelt? For det er jo ikke sånn at... at hvis du bare spiser en bolle med nudler hver dag, så er du på en måte covered. Du må jo ha noe fiber, du må ha fettsyre, du må ha mineral, hvitt. Altså det er en sammensetning, men jeg tror veldig, veldig, veldig mange er ikke klar over hva trenger kroppen min, og hva bør jeg ha i måltida mine. Ja da. Og det er litt sånn krise, for da bare kommer det en asjett, og så spiser du det du får, så har du ikke gjort noe tanke. Nei, og det er jo en grunn til at vi ser også at visualisering av kostholdsanbefalinger kan ha en effekt. Altså du har tallerkenmodellen for eksempel, hvor du ser hvor mye bør være fra hvilke kilder i kostholdet. Visualisering hjelper mange, men ja. Det hjelper deg ikke hvis du på en måte har en prediabetes for eksempel og ikke vet forskjellen på forskjellige pasta eller fiberkilder da, for eksempel. Da trenger du gå litt mer i materien kanskje. Og det ser jeg jo fra min erfaring når jeg på en måte var aktiv i faget mitt også, at det var utrolig mye vi kunne utrette med veldig små grep, egentlig. Men det krever kompetanse, og det krever ydmykhet, og det krever respekt for sin egen kropp. Så du skal ha ganske mye med deg, og du skal kunne motivere, men du må ha fagkompetansen i bunn. Og det er mange som ønsker seg den hjelpen også, som ikke har tilgang på det. Og det er jo en annen ting som vi ideelt sett i foreningen vår mener at det skal være en større tetthet av ernæringskompetanse, både klinisk og forebyggende, ute i Kommune-Norge. Fordi veldig mange har det kun i privat sektor, eller du må på sykehus og bli skikkelig syk før du får den hjelpen du har. Det holder ikke mål, ikke sant? Ikke sant. Så i den ideelle verden så mener jeg at alle kommuner burde ha en eller annen form for ernæring og kompetanse tilknyttet. Jeg vil ha en jobb å gjøre der. Ja, en kjempejobb. Jobb med det hver dag. Hver dag. Kjøre på. Jeg er ikke noe kjære mor. Nei. Nei, men jeg tror spesielt, altså, jeg hadde jo syntes det hadde vært veldig fint hvis folk hadde skjønt litt hva er det jeg har i meg? At der skorter vi litt. Ja. Prøvendig at vi tenker ikke over hva... Det er liksom sånn, nei, jeg har sluttet å drikke brus, liksom, og så går du og kjøper deg en sånn 1,5 liter med jus. Ja. Ja, altså... Ja, potet. Altså, hvis vi begynner å se... Altså, det kommer litt an på hvordan jus du kjøper, så klart, og diverse styr og stell, men altså skal du få i deg det C-vitamin og appelsinjusen, får du jogge i deg noe sukker også. Ja, på de, når du kjøper det, så er det 1,5 liter bulka i sånn pappgreie. Ja. Så begynner du å se på sukkerinnholdet der, som ikke er fiberbasert, så er det forholdsvis høyt. Det er ikke så, jeg tror ikke det skiller nesten ikke på det cola. Altså. Nei. Det er bare C-vitaminens forskjell hvis du drikker en liter av det. Liksom. Ja, og så er det jo sånn at... Og folk tror det er sunt. Mange tenker, ja, men jeg har bare drukket jus. Ok. Ja, da. Altså, vi har et vanvittig matvareutvalg i butikkene våre, og det er ganske komplisert som for eksempel, jeg pleier ofte å si det at hvis jeg har trange perioder økonomisk, eller at veldig stressende perioder, så er jeg så glad for den utdannelsen din, bare fordi at jeg kan gå inn i matbutikken og bare smakk, det tar jeg med meg, og så kan jeg lage en billig, sunn, fullverdig middag. Det er ikke lett. Og det er ikke lett. Nei, da skal du kunne litt, altså, for å gå inn i en butikk nå uten å komme med curry full av karbohydrater eller sukker. Og det må vi ha litt respekt for. Ja. Og butikkene må strekke seg veldig langt. Det har jo skjedd mye, synes jeg. Jeg synes jo det er i større grad sukkerfrie varer, smoothier, fruktbeger og sånt som står i kassa. Mm. Jeg vet, i enkelte steder i Tyskland så har de jo innført barnekasser med sukkerfrie sluser. Oi, så flott. Ja, så det står, så hvis man går med ungen i butikken, så skal man kunne gå igjennom en sånn sluse uten at det ligger da Snickers og kinderegg og sånn på begge sider. Så det gjøres jo mye tiltak rundt omkring. Og det er et godt tiltak. Veldig godt tiltak. For det skaper mye diskusjon. Ja, der. Det gjør det. Og så er det jo klart at man må ikke frata folk
rettighetene til å gjøre eget valg. Så det er en hårfin balanse. Ja da, men det er jo fortsatt i butikken, men det er liksom, du trenger jo ikke å ha det høyden på unga. Nei. Det blir liksom sånn at jeg var inne på en Narvesen-kiosk, liksom, så har de plassert masse pornoblar i barnehøyde, liksom. Oi, så stiller datteren min spørsmål, så bare går jeg bort til kassa og spør hvem av dere har tenkt å bli med bort, og så forteller datteren min om meningen på det bladet dere selger der. Hva mener de om de bladet har der? Liksom? Kan dere være så nille å gå bort og så ta den samtalen med hun nå? Liksom? Tar vi leke eller dumme av det der? Ja, liksom. hva ble det til? Liksom? Så, ja, da skal du ta det opp, da. Det er sånn, ja. Altså, du må ikke. Nei. Nei. Du må ikke ha Stratosen rett foran nasen på en femåring. Nei, også, så det er jo en bevisst handling da. Det er jo en bevisst handling. For å skape en konflikt som gjør at vi kjøper oss ut av konflikten. Ja, men jeg tenker at man skal være veldig, ha stor forståelse for at det er en kompetanse som ikke alle har. Og jeg synes det er merkelig at vi ikke har større fokus på det. Det er helt sprøtt. Ja. Det er det viktigste i livet, det og vatten liksom. Ja. Nei, jeg synes det er rart. Hva er det dere skal gjøre for å motvirke, eller på hvilken måte ønsker dere å påvirke nå? Dere har jo det med skolemat, eller du i hvert fall. Ja, altså, livet mitt da, det er jo skrudd sammen litt sånn at jeg var på mitt første sånn alvorlig jobbintervju. Oi! Nå liksom nylig. Men det, egentlig var det litt illustrerende for meg, fordi at det har liksom alltid ordnet seg. Ja, det gjør det. Du og snille folk. Du er litt engasjert der, og litt engasjert der. Og så helt fra jeg var liten, så var jeg med i Ungdom mot narkotika. Og liksom, og det startet tidlig da. Ja. Og så kommer du snakke med noen, og så kommer du snakke med en annen person. Og så, ja, så blir det sånn. Når vi flyttet adressen til Oslo for et år siden, så hadde jeg jo ikke mine villeste fantasier. Trodde jeg skulle få mulighet til å stå på liste allerede nå. Ja, det er litt sprøtt. Så det synes jeg var kjempeartig. Og det gir veldig mye for å bli kjent med folk. Og jeg er veldig glad i å snakke med folk. Veldig engasjert. Så jeg er jo trinnkontakt for 10. trinn i Brumdal, selv om jeg bor i Oslo. For der går sønn. Jeg er SU-leder i barnehagen i Oslo. Det kjører jeg på. Jeg kjører på. Da er det motsatt av meg. Jeg sniker med alt som er av dugnad, dere. Du? Nei, jeg har teknikk på dere. Vi er en egen gruppe. Nei, jeg begynte å true med honorar på 3. året på barneskolen. Ja, men da betaler jeg det, og så går jeg. Ja, du er en av de, ja. Ja. Ja, ok. Ja, men jeg får helt kul da. Ta dere som har et sånt kjempeengasjement. Og så jeg bare føler som at det blir sånn der en kjempesak ut av et eller annet. Sånn der, bare som å ta noe en avgjørelse. Men så alle skal være enige, vet du. Jo, August. Men, ja. Men å stå og male gjerne på skole på en søndag, hvis jeg for Guds skyld har fri på en søndag. Nå setter du det litt på spissen, gjør du ikke det? Nei, jeg nekter å møte opp. Jeg møter ikke opp. Skjer ikke. Den søndagen, hvis jeg da har fri og ikke må være her på jobb, så står jeg ikke og maler gjerne mot kommunen, altså. Glem det. Ja, ok. Da får dere dette ned. Ja, greit. Men siden vi er ganske enige. Du får bare ta igjen da. Ja da, bare vent. Nei. For å bli stryket dum. Ja. Nei, men altså, et eksempel, et helt konkret eksempel er når 10. klassing nå skal på tur, da, ja. Avslutningstur, da trenger du at noen voksne er med. Mm. For at de skal få ha den turen i det hele tatt. Mm. Hvorfor i all verden skal ikke jeg være med på den turen hvis jeg kan gjøre det til noe bedre for dem? At de får gjennomført det. Ja, nei, det er bra det. En annen ting er, når du, sånn som barnehagen som datteren min har gått i, har det vært en del sånn, det er et verneverdig bygg. Ja. Så det har vært en del sånn forsinkelse med Riksantikvaren og diverse. Da er det veldig fint å kunne være i den posisjonen at du faktisk kan ta kontakt med kommunen og si at, ok, hva er det som foregår? Vi må vite sånn og sånn, for ungene har ikke nok fysisk utfoldelse. Og der vet jeg at jeg har noe å bidra med, så det gir meg veldig mye. Mhm. Og du er en sånn som gir sånn som er dårlig samtidig, du? Nei, det vil jeg ikke. Men jeg har vært sint og frustrert. Nei, men jeg vil ikke gi noen dårlig samvittighet, fordi jeg vet, jeg har også respekt for at folk har forskjellige liv. Jeg har aldri hatt tid til noen av de vervene jeg har hatt i forhold til ungene mine. Aldri. Nei. Men jeg vet også at jeg kan gjøre noe positivt ut av å ha de vervene. Mhm. Så det er ikke, snakker ikke om å gi andre dårlig samvittighet, men jeg har jo vært frustrert når du står ansvarlig for innsamlingsaksjonen, for eksempel, og folk nekter å være bøssebærere, mm. og så skal du gå 4 roder selv for at andre ikke går. Mm.
da synes jeg ikke man er noe godt forbilde for unga sine. Men det er min mening. Mm. Det fikk jeg det. Jeg har ikke gått med bøss og ikke kommet til å gjøre det. Nei, da er vi uenige om det. Ja, det er bra da. Jeg skal være litt uenig. Nei, altså, men... jeg skjønner, det har mye med holdninger å gjøre også. Men du har også på en måte drevet for deg selv og vet hva det koster. Ja. Og jeg er ute av døra 5 om morgenen. Ja. Og jeg er ikke hjemme før ganske sent på kvelden. Nei. Og hvis jeg ikke gjør det sånn, så går jeg konkurs. Ja. Så greit er det. Sånn må det være de neste årene. Mm. Og hvis jeg da skulle ha noe fritid utover det, ja. så har jeg det ikke i meg. Nei. Jeg kjenner at jeg blir bare rett og slett dette. Jeg bare motsetter meg det rett og slett. Da. Ja. Og jeg føler at skoler og altså ting, altså vi betaler for ting. På 17. mai år så stakk jeg bare til Oslo. Tog mange og dro til Oslo. Jeg orket ikke. Det skal jeg faktisk innrømme at jeg har gjort selv en gang. Så, men det var... Jeg skal ikke stå og servere pølse på 17. mai. Det er dagen min nå. Ja, men... Og jeg skal bruke den samme unga mine og være med unga mine. Og jeg tar ja. I samme dom. Men jeg kan gjerne betale for den pølse jeg skal spise. Det går bra. Ja. Men at jeg skal stå og servere det, det... Men noen må jo gjøre det. Ja, hvis de får betalt, da. Og jeg synes jo... Og velger det selv. Nå skjønner jeg at det ligger litt i kortet her, at vi er litt uenige om akkurat. Sånn bra! Nå! Men jeg mener jo at den dugnadsånden som dessverre er, svinner litt hen i Norge, som ja. Har vært veldig sterk, det er jo også en av grunnene til at vi har det samfunnet vi har, mm. at vi tar et tak for hverandre når det trengs. Mm. Men det er jo også noe med at man må kjenne på sitt eget liv. Det mm. som jeg sa til at jeg har veldig stor respekt for det, jeg har også stått, jeg har faktisk sagt nei en gang i barnehagen til sønnen min, fordi da... En gang? Ja, men da husker jeg ble wow. oppringt, og det var sånn helt på gråten, for at jeg måtte si nei, men da var jeg akkurat til den leien hvor du er nå. Ja. Jeg hadde søndag til å sove og leke på, og det... Ikke for å blåse inn noe trompet og sette meg i noe godt lys, det skal jeg ikke gjøre, men... Men jeg bidrar på mye annet ja. I samfunnet, og jeg hjelper veldig mange andre mennesker rundt meg ja. I den jobben jeg gjør, og folk jeg har noe med å gjøre. Så det er ikke sånn at jeg på en måte er... Det er ikke riktig å kalle meg et egoistisk svin, heller. Det var dine ord, da, vel å merke. Ja, ja. Nei, ja men altså... Ja. Så jeg føler på en måte at jeg gir jo også noe. Mm. Men akkurat på den biten der, så har jeg liksom ikke... Har ikke klart. Nei. Har ikke hatt energi, eller... Nei. Nei, altså, jeg forstår det. Jeg har veldig stor forståelse for det. Selv om jeg synes at de av oss som har mulighet bør gjøre det. Mm. Og da snakker vi ikke bare om å ha nok timer i døgnet, men også ha forskjellige muligheter til å... Ja, like unger er en fordel, hvis du skal på en måte være med på turer. Altså, jo, men altså at du liker andres unger, at du er på en måte åpen for det. Ja. Så det er noe greit nok. Men jeg har jo også hatt perioder hvor jeg har tenkt at folk er fryktelig utaknemmelige. Mm. Og da mener jeg ikke den som ikke gikk med bøssa, men det har vært andre ting som, sånn som for eksempel fagforeningsarbeid. Da. Mm. Det er opp til i morgen hver dag. Du har kanskje lønn, ja, jeg var heldig det siste året hadde 80% form for lønn og arbeid i tillegg. Mm. Men det er opp om morgenen. Du skal ha en vanlig jobb. Nå er min største er så stor at han ordner seg mye selv når han er med meg. Men jeg har jo Elita jo, som skal legge seg 7. Så får hun i seng 7, så er det bare opp med laptopen og sitte og jobbe til 12 etter om natta. Så er det på'n igjen dagen etterpå. Og når du har gjort det over såpass mange år som jeg har gjort, så kan du bli ganske sint når du får... Ja, jeg ser den. Sånne freeriders da. Ja. For det er dugnad. Altså organisasjonsarbeid er dugnadsarbeid. Jeg fatter ikke hvordan du klarer å finne energien til det. Ja, men jeg er så sikker på budskapet. Og jeg er så sikker på at dette her er så viktig. For i det øyeblikket du mister trua på at det jeg sitter og gjør nå, det er viktig for unga våre, for de eldre, for ikke minst kollegaene mine, som absolutt ikke er bortskjemt med faste jobber eller... Og så har et så viktig fag, det gjør det så meningsfylt. Så mitt sosiale liv, det er jo nesten ikke eksisterende. Hadde ikke vært for at jeg har veldig gode venner fra ungdomstida som har holdt ut med meg.
som er der og drikker kaffe som om det skulle vært i går når det går et år mellom hver gang, så hadde jeg ikke hatt, tror jeg nesten ikke hadde hatt det der private nettverket. Men det gir meg så mye at det er en livsstil. Så du starter dagen med P2-nyheter og debatt, og det er det går i. Du skal ha med deg, ja, det er all in. All in. Det er imponerende. Det er jo veldig bra at noen finner gleden i det og energien og gjør det da. Jo. For ellers hadde jo ikke vært det gått fremover heller, hvis ingen hadde tatt fighta. Nei, jeg tror nok, altså det er en ting som bekymrer meg, at frivillighetsgraden er, altså det er vanskeligere og vanskeligere å mobilisere frivillighet, og veldig mange har en innstilling eller en sånn forståelse av at det er lønnet. Alt du driver med er lønnet arbeid. Mm. Altså, jeg har kjøpt Arbeiderpartiet, jeg tror selv at jeg har stått på steinen omtrent, det var å sette det på spisen, altså, ikke sant? Det er ikke akkurat sånn at du blir rent ned med lønn, men du får jo en lønn i form av kompetanse. Så jeg tenker at om jeg noen gang skulle komme meg i noen posisjon, så har jeg jammen jobbet mine år på bakken for å komme dit. Ja, og håper det lønner seg litt andre veien nå, etter hvert. Ja da. Det å stå i de situasjonene du har gjort, altså det å være gründer, det å oppleve baksiden av medaljen på å være det, og ikke minst alt det du jobber med nå, tips, råd for dem som hører på, som kanskje står i samme skoa som du har stått i, eller står i. Hva er det som har funket for deg? Det er nok å... Ja, altså, som har funket for deg, det er jo mange som deler elementer på veien, men at man omgir seg med folk som er gode på det du ikke er god på, tror jeg kanskje er det beste. Mm. Det er jo en av grunnene til at vi har klart å stifte og etablere en fagforening. Mm. Er at vi har utfylt hverandre, vi som har sittet i styret. At det har vært at man ikke på noe tidspunkt innbiller seg at man er suveren, selv om du har ideen og tanken og visjonen, så trenger du stødige folk rundt deg som... utfyller de tingene ikke du er god på. Vi er ikke god på alt. Så det kan være alt fra en god partner til på hjemmefronten til. Altså, så ikke tro at du er suveren da. For de motbakkene kommer, og de kommer fort, og de er veldig bra. Så det vil jeg nok si er den beste opplevelsen jeg har hatt i organisasjonsarbeid spesielt da. Og så er det jo det som jeg tenker at du må bare være innstilt på å ikke ha mye penger, og du må bare, sånn er det. Det tar tid. Men snakk med folk og vær blid og hyggelig. Mm. Positivitet kommer man langt med. Mm. Hvis ingen tåler deg, så vil ikke folk ha noe med deg heller. Ja, det er greit. Så jeg tenker at positivitet, det kommer du veldig langt med. NFF. Er det noen... NEF, tenker du på? NEF, ja. NEF, jeg ser det. Må jo lære meg litt hele tiden. Er det noen måte å støtte det på, eller være medlem, eller så er det... Ja, altså vi har jo en fagforening i den forstand at vi har inklusjonskriterier. Mm. Så du må ha en bachelor eller en mastergrad eller mer i ernæring, som er godkjent i Norge eller i Europa. Vi har autorisering her, eller godkjenning her. Og det er jo klart, vi er jo en del av en større arbeidstakerorganisasjon som heter Delta, som er i YS. Og de ivaretar arbeidsforholdene, altså med tillitsvalgte, hovedtillitsvalgte og det støtteapparatet ute. Mens vi i styret sitter og jobber mer som en fag, vi er jo da yrkesorganisasjon da, med fag. Mm. Det er jo det som er viktig for oss. Og det er det som er veldig fint med å ha et sånt samarbeid med en arbeidstakerorganisasjon. Men det er jo på en måte ikke kommersialisert, og det merker vi også skiller oss ut fra våre europeiske kollegaer, som har foreninger og forbund, at de får jo støtte fra store næringslivs, altså fra industrien. Mm. Nestlé for eksempel. Mm. Det er ikke aktuelt i Norge. Og i hvert fall ikke i den bransjen vi driver. For dem er det kanskje helt avgjørende, men i og med at fagbevegelsen fortsatt er såpass sterk her,
så har vi veldig mye muligheter med at en har faget under skinnet, og den andre har tillitsvalgt og uteapparatet. Mm. Dere er på sosiale medier, så gå an og følge med det der, og dere deler kanskje noen saker som interessant innimellom. Og det tror jeg absolutt. Du er jo godt over gjennomsnittet interessert, har jeg merket. Det visste jeg vel egentlig. Men, men vi, ja, vi, som jeg sa til deg, vi hadde jo ikke vært hvis det ikke var for sosiale medier. Mm. Så gå inn der, folkens, hvis det noen som lurer på noe. For da deler dere saker fortløpende, ting dere jobber med og ja, ting som betyr noe. Ja, det, vi jobber jo veldig mye politisk. Så det er alt med å komme med høringsinnspill på relevante saker, og det kan også være saker som kanskje ikke har en direkte effekt på ernæring, men skal være indirekte, sånn som utdanningssaker, sånn som mat- og helsefag. Og så deler vi jo sånt som er mer generelt interessant for allmuen, som forskjellige dieter, forskning på forskjellige dieter. Og, det er litt spennende. Ja, matmerking, norske matvarer, bærekraft, økologi, ja. Så bra. Tusen, tusen takk for at du har tid å komme. Setter veldig pris på det. Takk for at jeg fikk komme. Det var artig. Ja, så bra. Ja. Så bra.